OL-suksess. For 100 dager før det braker løs i Sotsji, har man ikke tid til å gjøre feil. Langrenn og skiskyting, så har vi hatt prosesser over ganske lang tid for å hjelpe til at de har optimale opplegg. Og det innebærer mye trening i høyden. Erlend Hem er mannen som kan mest om høydetrening. I 34 år har fysiologen vært i Valsenales og passet på at norske langrennsløpere ikke skal trene for hardt. Kan det bli feil hvis man trener for hardt der? Det kan det bli, samme måte som det blir feil hvis man trener for hardt i lavlandet. Litt for ofte. Så, som sagt, vi har veldig god erfaring med å ha en lengre opphold her og trene rolig og kombinere det med lur trening hjemme. Og da har vi god erfaring med det. Jeg har betydd mye for langrenn, absolutt, og har jo vært her i Valsenales siden første gangen. Så han har sittet med mye kunnskap, og det er smart å lytte til Erlend. Melkesyra i blodet måles med et lite nålestikk i fingeren 10 ganger i løpet av ei økt. Et minutt senere får Marit Bjørgen beskjed om verdiene og justerer farten deretter. Det at man får stikke innimellom for å kontrollere økta, det er bra. Og for å kontrollere resepten på norsk suksess.